Fem på presenteres av bedriftslån og kassekredit fra Aprila Bank. Ja, hallo? Det Johan Meining som ringer fra Hafslund. Hei det. Hei, dere har altså fylt ut på internett strømavlesningen. Ja, ja vel. Og her er det et overforbruk på 150 000 kilowatt-timer. Herre min skaper. Ja, så noe her har... Her må det ha skjedd noe feil, men noe... jeg gikk inn på hva jeg brukte. Var det kundenummer og målernummer da? Det er mulig. Ja, verden. Hva skjer med det? Nei, altså et overforbruk på 150 000 kilowatt-timer. Det går jo ikke på en enebolig, så det skjønner vi også. Så, ja, så den må vi passe på at dere ikke belastes for. Ja. Ja. Men det vi må gjøre er jo da å reversere det forbruket. Måleren min står på 113,544. Ja. Nei, noe sånt. Jo, det var litt mørkt her, men... Nettopp. Altså det du gjør er at du snur polariteten på et elektrisk apparat som du har i huset ditt. Kan du love meg at du holder dette for deg selv? Ja, for det er viktig at du... Jeg skjønner ikke hva du snakker om, jeg snur. Nå skal jeg gi deg kunnskap som du ikke må dele med noen, for her kan du nemlig reversere forbruket ditt, sånn at telleren kommer til å gå baklengs. Ja, ja vel. Måleren min? Ja. Hvis du for eksempel starter med kjøkkenet ditt, kan du gå inn der? Gå inn på kjøkkenet? Ja. Ja. Er du på kjøkkenet nå? Ja. Hva har du av elektriske apparater på kjøkkenbenken din? Jeg har en kaffetrakter, en vannkoker, en mikrobølgeovn. Ja. Hvis vi begynner da med kaffetrakteren, ja. Har du tilgang til den kontakten som står i støpsel i veggen der? Ja. Hvis du trekker ut den, og så snur du den. Hæ? Du snur den, altså sånn at de bytter plass de to pinnene som går inn i hullet der. Ja. Vannkokeren, da gjør du det samme med stikkontakten der. Ja. Og dette må du gjøre med alle elektriske apparater i hele huset. Aha. Da har du reversert polariteten på alt, og da vil du se at telleren din begynner, da stopper den, og så begynner den å gå baklengs. Ja, så kommer måleren min på null. Da går den tilbake til null. Ja vel? Ja. Jeg skjønner ikke hva du snakker Nei, om. Nei, det er ikke så viktig å forstå det. Det viktigste er at du gjør det. Ja, for vi har hatt, ja, det er 4-5 år siden vi byttet sikringsskap. Ja, og dermed så har du da et av de som er moderne der, men der er det en tilleggskode for å reversere tellingen. Jeg står foran sikringsskapen, og ja, vi har jo... Det du må gjøre etter at vi har lagt på er å fortsette da å snu alle disse stikkontaktene. Ok. Men den begynner ikke å telle bakover før du har gitt kode for reversering inn i sikringsskapet. Og det er da? Der sitter en mikrofon der. En? Du må si, inn på siden der, så må du si 555. Jaha. Så gjør det nå? Ja. 555. Og så på andre siden må du si på. Nei, det er det. Du, hvilket nummer ringer du egentlig fra? Nei, det kan jo hende at du har gått 5 på B4. Det måtte jo bare være tull. Det får være grenser for. Du får hilse Ole Kristian og takke for tipset. Og jeg skal henge min søn.